Ja, og foreløpig så leder altså AJ Guinness is leading ahead of Albert Popo and Istok Rodas is current number 3. Og da det Henrik Kristoffersen altså vi skal... mot og ned til passering på 3 foran altså og da skal vi følge Henrik Kristoffersen ned til mål her nå, dette her blir særdeles til Marco Schwarz 07-25. Da får du her da Henrik på passering. Han har 1,92, han har ikke tapt så veldig mye her, Henrik. 200 ahead still of Marco Schwarz. Is this enough for the last part? Henrik Kristoffersen, nå må du bare gi gass, så skal vi se deg nå helt ned til mål her. Han skal straks passere oss i målhuset også. Ja, klokka går fort her, men...